Sankt Rita Radio. Lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 38, torsdag 15.20-15.25. De sykes salving. Virkningene av feiringen av dette sakrament. En særlig gave fra den hellige ånd. Den fremste nåde dette sakramentet gir, er en nåde til trøst, fred og mot til å overvinne de vanskeligheter som er forbundet med alvorlig sykdom og alderdomssvekkelse. Denne nåde er en gave fra den hellige ånd som gir fornyet tillit til og tro på Gud, og som gir styrke til å motstå den ondes fristelser, særlig til motløshet og dødsangst. Denne bistand fra Herren ved hans ånds styrke har til hensikt å føre den syke til sjelefrelse, men også til frelse for legeme, om Gud vil. Dessuten, er han skyldig i noens synd, skal den bli ham tilgitt. Jakobs brev 5.15. Forening med Kristi lidelse. Ved dette sakramentets nåde får den syke styrke og gave til å forene seg inderligere med Kristi lidelse. Han blir på en måte vigslet til å bære frukt ved å likedannes med frelserens forløsende lidelse. Lidelsen som stammer fra den opprinnelige synd får ny mening. Den blir til deltagelse i Jesu frelsesverk. En kirkelig nåde. De syke som mottar dette sakramentet bidrar til Guds folks beste ved frivillig å forene seg med Kristi lidelse og død. Ved å feire sakramentet går kirken i de hellige samfunn i forbønn for den syke, og den syke på sin side bidrar ved den nåde sakramentet gir til kirkens helliggjørelse og til alle menneskers vel, alle de som kirken lider for og bærer seg selv frem til Gud Fader for gjennom Kristus. En forberedelse til den siste reise. Om sykesalvingens sakrament meddeles alle dem som lider på grunn av alvorlig sykdom og svekkelse, er det desto større grunn til å gi det til dem som er i ferd med å forlate dette liv, slik at det også er blitt kalt sakramentum exeuntium. Sykesalvingen fullbyrder den likedannelse med Kristi død og oppstandelse som dåpen begynte i oss. Den fullfører alle de salvinger som er milepæler på kristenlivets vei. Dåpssalvingen satte det nye livs seil på oss. Fermingssalvingen styrket oss til det nye livs kamp. Denne siste salving bygger som en borgmur rundt vårt jordeliv siste stund, før den siste strid utkjempes, og vi går inn til Faderhuset. Vandringsbrød, den kristnes siste sakrament. I tillegg til sykesalvingen rekker kirken eukaristien som vandringsbrød til dem som er i ferd med å forlate dette liv. Kommunionen ved Kristi legeme og blod i det øyeblikk man er i ferd med å gå til Faderen, får en særlig mening og betydning. Den er det evige livs sæd og oppstandelsens kraft, slik Herren har sagt. Den som spiser mitt legeme og drikker mitt blod, han får evig liv, og ham vil jeg oppreise på den ytterste dag. Johannes 6,54. Eukaristien, den døde og oppstandende Kristi sakrament, blir her sakramentet for overgangen fra død til liv, fra denne verden til Faderen. Slik dåpens
Fermingens og eukaristiens sakramenter utgjør et hele som kalles den kristne innvielsessakramenter. Slik kan man si at når den kristnes liv er til ende, utgjør boten, den hellige salving og eukaristien som vandringsbrød, sakramentene som gjør rede til det himmelske fedreland, eller de sakramenter som fører pilegrimsgangen til veis ende.